salt, just a bit. Niin jalpa, nyt avain. Potetene begynner å kunne knuse sånn, så kan de ta i egget. Etter en ny panne så trenger vi ikke så mye olje når det egget skal stekes. Når omeletten ser sånn ut, tar en tallerk. Det vanskeligste. Så er den ferdig.